Da skal vi trykke rødt eller grønt på favoritten i V75, og det er Bergen som er arena denne helgen. Og vi har et mannsterkt panel som vanlig med Tormod, Asbjørn og Anders som klare gutter. Og Anders, når det gjelder hamrelaget, så får vi rette litt fokus, for det var dominant sist V75, og det kan bli det igjen. Ja, ser dessverre sånn ut. Som at det kan bli en del hamre med disse favorittene. Vi får se hva vi kommer fram til her etter hvert, men han har solide kort igjen, Frode Hamre. Og det første av tre, i hvert fall favoritter, det er Seaside Illusion, som er en ganske tung favoritt. Vant på Forus sist, gjør hesten det igjen. Ja, ut fra det løpet så tror jeg Seaside Illusion vinner igjen. Queensfoot gjorde et kjempeløp mot Seaside Illusion, men sporene, det blir avgjørende. Stå på utsida. Ja, stå på utsida. Hadde Queensfoot stått på innsida og kanskje fått Seaside Illusion på utsida, så kunne det blitt verre. Men sånn de står til nå, så tror jeg at det er en topp mulighet for at den flotte hoppa til Erik Juve vinner igjen. Det er jeg helt enig i. Jeg tror den enten kjører tatet av seg selv, eller blir sluppet til tet av alle de som står på innsida, og da tror jeg løpet er over. Ja, det er ikke så mye mer å si. Jeg tror Frode Hamre sitter tidlig i tet. Seaside Illusion er en... Jeg mener den er hakket bedre enn Queenswood, som er veldig bra, men det kunne bli spennende hvis den stod på innsida, som Anders påpekker. Ja. Men her sitter Hamre tidlig i tet, og da starter vi med en stor favoritt. Det gjør vi, og helgrønt fra panelet, dessuten. Ja. Så er det V75-2, og her er det Eirik Høytån som skal kjøre favoritten for Tormod Gudmestad. Gudmestad, en favoritt som har kjørt hesten nå for den firebente, altså Høytån topp. Starter Tormod, da. Ja, vi får gjøre det. Jeg trykker grønt, jeg. I et løp der jeg tror spillerne kommer til å bruke mange kryss. Solberg-Gjella holder hysterisk form. Jeg ble imponert av hoppa sist på Forus, hvor det bare skvatt unna til enkel seier. Blir ikke så stor favoritt. Høytomt opp denne gangen. Kraftig kuskeforsterka. Høytomt har kjørt hesten før. Formen er nok bedre på Solberg-Gjella denne gangen enn da. Det er motbud i løpet, men jeg tar en sjans og åpner med to bankere. Jeg må prøve å få vekk den. Det er jeg enig med Tormod. Den har vært veldig bra på slutten og skal være favoritt. Men her er mange underspilltester, blant annet Borestjerna på strek, som har gått bra i V75 to ganger før, og som muligens vil sitte i tet og kanskje prøve å lede lenge. Valetirel, som egentlig burde kanskje slått Oriola sist, og den er mye mindre spilt enn Oriola. Da måtte han ut og runde kjappe tida, tror jeg det var. De bare kjørt, følt på tenksrei, da så kunne han kanskje gått forbi på oppløpet. Og så liker jeg også Carmen Siv, som kom tilbake, samt Stjernetira, som også skal årsdebutere nå. Mm-hmm. Håper litt hester her, Asbjørn. Rødt på deg eller grønt? Du vekter skott, det litt her. Skott noe i midten, noe gult kanskje, jeg vet ikke, men det blir rødt. Solberg-Gjella har hentet 20 meter, både Valletiril og Oriola. Gjorde det i samløp 17. januar på Forus, og er i kjempeform med Erik Høytomt opp, så det er en god favoritt. Jeg har et objekt i løpet, det er nummer 11 Karmøy Juni. Den synes jeg gjorde et bra monterløp sist, og dessuten gjorde hesten et bra løp da den slo favoritten Solberg-Gjella nest sist. Men når du vurderer frem og tilbake her, så ler du ikke av Tormod som tenker nei, at dette er nei, en banker han har lyst til å prøve. Hesten er i kjempeform og høytomt opp nå i stedet for han andre Tormod, så det er en bra mulighet. Lenge siden du har sittet i vogna, og det var Tormoden her. Ja, heldigvis. Ja. Den tredje avdelingen så, det kan bli stolpe i raden for Obrigado Brass, fire strake. Altså, nå skal hesten ut og reise for første gang. Skal det med i betraktningen og ender det med rødt eller grønt? Vi får tenke på at han skal ut på reise for første gang. Hesten har vært solid, men her møter han tøffere hester. Det er god motstand. Otto Misty Sopranos, tøff sist på Jarlsberg, gikk den tunge veien og fullførte strålende. Fire Inkam gjorde et veldig bra løp i Vidingløpet, og så faktisk seiersfallet ut mot oppløpet mot Fabian Behr og Ferrari Behr, så det var en sterk innsats. Og så har vi 7 Obis Cocktail som har fått løp i skrotten etter pause. Det er en god hest, Obis Cocktail. En hest som ikke er rørt, som gikk mye bedre enn det står i programmet på Biri sist. Det er nummer 12 Mister Picasso. Han kunne faktisk ha vinn i det V75-løpet dersom han hadde kommet seg til Teta, men hesten fullførte. Helt klart, 1,3% av innsatsen akkurat nå på den, det er lite. Her hadde jeg egentlig lyst til å spille benke på 4 Inkom i starten av uka, men nå ser jeg at den blir kraftig spilt opp, så jeg må
vurdere litt prosentene. Men den, som Anders sa, så synes jeg den var veldig, veldig bra på i Vidingløpet. Hvis det sånn, og jeg tror kanskje at den kan klare å holde ute Obregare bra, og håper jeg at det sitter i tet. Skulle det bli kjøring der da, så vil jeg også ha med 7 Obis Cocktail og Mr. Picasso nummer 12, som Anders nevnte, som jeg også synes var veldig bra sist. Men innkom litt sånn bankervurdering av deg. Du ser litt opp mot verdi og prosenter og sånn. Ja, men nå så jeg dem på 21%, var jo tidlig i uka var den jo på 10-11. Så, ja. Ja. Ja, enig at innkom hesten som skal først på kupongen, løper kroppen etter par måneders pause. Enig med Asbjørn, veldig bra i Vidingløpet bak to fine hester, men jeg ikke så sikker på om vi har sett bunnen i favoritten her heller. Nummer 5, Obrigado Brass, som må på kupongen. 7 Obis Cocktail, hvis den skulle ha toppform snart, så han var jo bra sist. Hvis han nærmer seg toppformen, så er det en god hest i grunnlaget. 8 Mister Sopranos, nok en hammerhest, skal på kupongen. Er utvikling, vanskelig startspor, men jeg tror jeg føler meg ganske trygg med 4, 5, 7, 8 altså. Ja, den er god. Da går vi videre til den fjerde avdelingen, og til den andre har vi alt 3 hammerfavoritter. Når det gjelder Donate on Mate, så vant jo hesten sist i debuten, men fikk jo ikke noe toppkarakter for det. Henger veldig på svinga. Så, jeg har aldri kommet til det. Ja. Hvem vil begynne? Vær så god, kjør på. Asbjørn trykker at du kan få begynne. Ja, altså, jeg skjønner at det veldig stor sjanse for at han kan vinne, men jeg synes han veldig masse streker i forhold til om den skulle galoppere, sånn som du så på forrige sist, så var det ikke helt 100 i travet. Det kan være, kanskje, jeg leser at Magnus Tajan sier at hvis han klarer å forsvare sporet, så skal han sitte der. Hvis så er tilfelle, og den skal slite litt på svingene i Bergen, nå også, så kan det være at Fotova Bene kan vinne som har toppform. Og så liker jeg også Rewarden Kronos, men den står jo litt kjeit etter til. Men skulle den få ryggløp, og det blir litt tempo, så... Ja, det ble huvudstang som han gikk med i USA nå på Donato Mite. Får litt hjelp. Ja, jeg tror de har fått rettet på dette. Det er en ordentlig god hest som er rask fra start, og jeg tror at han kommer til å kjøre sitt tet etter hvert, Frode Hamre. I hvert fall en klar fordel for han å komme foran og kjøre i første spor. Det er jeg ganske sikker på, i og med at han klenget såpass mye innover sist. Men en huvudstang kan ha gjort mye, og han hadde jo krefter igjen sist. Han forsvarte jo så bra nedover oppløpet og vant jo til slutt enkelt, selv om det stod stykket ut i den siste svingen. Men jeg tror hesten er enda bedre nå. Ja, så skal vi huske på at hesten hadde ikke startet på et år. Lang pause, var sikkert godt jobbet før det løpet. På med hodestang nå, jeg tror ikke han kommer til å galoppere, jeg tror hesten er helt travsikker. Hesten er veldig startrask, vi viste jo grundig analyse før løpet sist på Forus. Så fra USA også at hesten fulgte bilen mot svært gode hester. Jeg tror Frode Hamre bare kommer til å kikke rett frem, klinke til. Fotovabene er ikke noe startkatapulte, så jeg tror Frode Hamre har en bra sjanse til å komme forbi på startsiden også. Så vel i tet, så springer Donato Mate fort nok til å vinne V75-4. Ja, 2 grønne på Donato Mate mot 1 rød. Før vi ser på den femte avdelingen nå, det er favoritt i form av nummer 8, Bjørkeknekten. Seier sist, hva tror dere om det som skal skje nå? Du kan selvfølgelig vinne igjen. Bjørkeknekten er en veldig god hest i klassen, og nå er det en fordel at en godtepåsen er borte, og det er i hvert fall en fordel også for den verst imot. Nummer 2, Kuvenstorm, som kommer tilbake etter noen måneders pause. Det er jo en veldig god 4-åring som Jon Borgen har, og det er ingen som kan nekte Kuvenstorm teten hvis Jon Borgen treffer sånn noenlunde, men han er veldig sånn hissig i voldtatt Kuvenstorm. Han bare vrenger til, og så drar han av gårde voldsomt, så han må være litt sein akkurat på en der, tror jeg, Jon Borgen, slik at han ikke kjører over for tidlig. Men Bjørkeknekten, som også stod utvett, gikk jo et bra løp sist, ble litt trøtt den siste biten, men gjorde et sterkt løp på Forus gangen før, og mot tøff motstand etter et tøft opplegg. Så det er 2-8-8-2 i topp. Det er vel egentlig hip som hap av hvem som blir favoritt av de to. Ja, jeg er enig i det. Nå som Kuvenstorm står i spor 1, ingen foran på strek, og Borgen treffer, så tror jeg det skal en veldig god stil å slå han, altså, hvis han skulle komme foran. Nå vet jeg ikke hvordan formen er, hesten har hatt pause, men jeg må si jeg ble imponert av hesten i det siste løpet han gjorde i starten av november. Han viste jo i fjor i kriteriesammenheng også at det er en god hest i bunn og grunn. Fra tet springer han kanskje 28 blankt, altså skal Bjørkeknekten ha stått veldig tidlig opp for en til 20 meter, men det er en vinnerhest. Den er god og stor utvett, V75 på hjemmebane. Garantert hesten i dønn orden til det løpet her, så han må på kupongen bak der. Hvis man skal begynne å gardere der, da kan nesten hva som helst komme følge.
Og nettopp det håper jeg da, at det skal komme hva som helst. Jeg skal bruke mange kryss i det løpet her. Men jeg også enig i to Kuvenstorm, klar første hest for meg. Og så har jeg en hest som ganske lite spilt, nummer 6, Idborg igjen. Som er rask ut og kan sitte fint på det her, og har veldig fin form. Ja. Da får vi se. Det ble rødt på Storetvedt og Bjørkeknekken som skal ta igjen 20 på Kuvenstorm og Jon Borgen, amatør, trener og eier og kusk og full pakke på hesten. Ja, en av de eldste i manesjen. Ja, 71 år. Ja. Ja. Da ser vi på den sjette avdelingen, og her kommer det en kar som mange synes er morsomt når vinner. Han blir alltid glad, han er frisk i uttalsene. Jan Martin Bjerring snakker vi om, men hva med sprint for Mosvarten? Jeg tror det går fint. Han var ute etter løpet her i fjor, og da ble det et voldsomt spektakel etterpå. Bjerring hadde vel innerspor med Mosvarten og kranglet voldsomt med Vidar Hop med Åsa Kipiril om posisjonen. Mosvarten, han er ikke så sent på autostart som han er på voltestart. Da taper han alt for mye innledningsvis, men han kommer til å være såpass bra med. Så gjelder det bare å få døden seg og holde tempoet oppe. Da tror jeg ingen står imot Mosvarten den siste biten. Selv om det er sprint, så synes han bør vinne etter løpet. Han har jo et drømmeløp, står på likestart med Sofus Kåge, Frøyetrym, Søndre Erkel. Så han har jo et kjempeløp Mosvarten, så jeg tror han vinner. Ja. Trykte jeg greit? Jeg trykte feil. Sånn, rødt. Jeg må gjøre det riktig her. Sånn. Nå var det greit, eller? Nå var det riktig. Mosvarten, altså jeg har spilt tre grønne så langt, og velger å gardere Mosvarten, som ikke har noe bra statistikk på sprint, har ikke vinnet sprint siden 2012. Og han var ute i dette løpet her i fjor, og gjorde et bra løp da. Han gjorde det, altså. Men jeg er litt spent på Mino, som har en bra statistikk på sprint, er bra fra start. Hvis Høytholt klinker til, kommer foran, kanskje kjører 23 blank, Mosvarten fra dødens, ja, han har selvfølgelig en kjempesjans å vinne løpet derfra, men jeg har lyst til å prøve, og så er jeg spent også på Galileo. Jeg kommer helt sikkert godt forberedt ut. En hest som har vel så mye fart i beina som de andre i feltet her, spor 12 er jo iskaldt, men skulle den komme sånn noenlunde riktig på det flotten, så velger jeg å ta den på. Enig med Anders Mosvarten har en veldig bra vinnersjans, men jeg velger å spekulere litt. Ja. Det er jeg enig i. Dette er liksom den andre som jeg skal veie opp mot innkom angående prosentene, men jeg tror at det er stor sjanse for at han vinner. Han måtte jo bekke seg sist i det løpet her i fjor, når han satt på innerfila og avsluttet veldig bra til tredje, tror jeg det var da. Og her tror jeg jo faktisk at det kan bli litt tempo. Jeg ble jo veldig overraskende så at Frøken Faxe dundret på mot på Bjerke sist. Mot Vaspefakse, og lese liksom, det er ikke helt utenkelig at jeg skal prøve å komme seg foran igjen nå, og da skulle det skje, da tror jeg Mosvarten er helt klink, for da kan han jo bare sitte bak der og eventuelt gå frem i døden, som Anders sier. Men skulle det liksom, skulle det strule litt, så kan både kanskje Solørsvarten, Mino, ja, forsøke litt, men jeg forstår at det er veldig stor sjanse for at han kan vinne. Ja. I Martin Austevolls æresløp i den sjette avdelingen, og da er det bare finalen igjen å vurdere. Og så er en favoritt ved navn Jetbug, som var bra sist etter pause. Han var veldig bra, Jetbug. Han så ut som en elitehest hele dagen. Varmet strålende og bare satt og tøvet utvendig i dødens der. Hoppet 100 igjen, men han var kanskje friskest laget. Holdt på å slå sammen der, og han fanget han i lufta i Frode Hammer og holdt den på beina. Og vant meget enkelt. Og ut fra den innsatsen sist, så tror jeg rett og slett Jetbug bare vinner løpet. Han så som sagt helt rå ut den dagen. Nummer 9 AM The Tiger synes jeg ikke var noe spesielt god sist. Uraka Skilbak er nok kanskje den verste imot, for den gjorde et veldig solid løp etter et tøft opplegg sist. Og nummer 2 Paddington Face, den debuterte for Gaute Lura på en veldig fin måte sist. Men jeg har kanontro på 11 Jetbug. Hvor er vi kjører? Ok, greit. Jeg kan ikke spille Vestetøm uten Uraka Skilbak, som jeg synes var veldig bra sist. Har fått 2 løp i kroppen etter pausen og gikk helt greit på Sørland første gangen. Sist på Bjerke synes han var veldig bra i langløpet der Gop vant. Står 20 meter bak Jetbug, men det er 3 runder her. Uraka Skilbak liker langløp og kommer til å være en veldig tøff utfordrer for Jetbug, som jeg skal se et par ganger til før jeg tør å hausen for mye opp. Jeg kan ikke spille V75 uten 9 I Am The Tiger, som jeg så på Bergen i oktober. Da gikk jo den døden, så tappte meg hals for Chief Orlando, som kom bakfra og fikk et mye bedre løp.
Det stor galoppfare fra spor 2, men jeg tror kanskje at det kan være en liten galoppfare for Jetborg i spor 4. Og hvis så skulle være at begge de to er borte, men jeg tror egentlig at I'm the Tiger vinner hvis han går feilfritt. Jeg skal i hvert fall som Tormod se Jetborg litt flere ganger. Skulle begge to være borte, så Urakos Gilbak, kanskje Skyfall og Tornado la vekk ifra strek. Da vi gjennom 7 avdelinger i V75-spillet, og vi skal se på oversikten. Hva har herrene i studio trykket? Jo, de har begynt med helgrønt på hamrefavoritten Seaside Illusion, og så er det grønt fra Tormod på Solberg-gjela før det blir mer grønt nede på Donate-O-Mate, men Asbjørn han går imot, og så er det grønt i de to siste, Mosvarten og Jetbug på Anders, men det er rødt på de øvrige paneldeltakene. Fire grønne på Mikkel Bora, det må være historisk. Det er historisk, og Asbjørn er dagens festbrems. Ok, men da gjenstår det egentlig bare for oss å takke panelet, og så må vi jo minne om Live Lørdag V75, Tormod, selvfølgelig, klokka 12 som vanlig. Helt klart. Geir Kiele gjest. Ja. Han har jo opplevd å ta kassa i V75, og han har... Lovende unge i trening har jeg hørt rykter om, så vi skal prate litt med nå Biri-treneren i morgen fra klokka 12. Absolutt. Klokka 12, lørdag V75 også begynner, så vanlig V75 15.00. Lykke til, god helg!